Supporterne at vi skal slå Molde. Det veldig riktig for oss. Hva var det sist dere gjorde det her da? Det var fjor mot Molde da også. Så det sier litt om betydningen av sånne ting da. Men hvordan beråpninger har dere til morgendagens kamp mot Molde da? Nei, det litt sånn vanskelig å si da. Det har ikke vært så veldig bra i år fra Rosenborg sin side, men vi håper at de tar med seg det positive nå fra kampen i Irland, for da hadde en del gode tendenser. De gikk fremover for å score mål og ikke legge seg bakpå. Og Molde, der skal det være litt brus litt ekstra i årene på spillere nå. Så vi drar for å slå Molde. Det gjør vi. Hvordan skal dere videre? Hva er det for at dere skal være greit nok da? Bare hør på lyden bak her, så med sang og glede og støtte på rundt her. Positiv støtte. Det går to busser, og så er det mange enkeltreisende som ferdbortår også. Jeg regner med sånn 400-500. Det har vært litt dårlig salg på grunn av sommerferie og fint vær og sånne ting. Hva blir resultatet i morgen da? Nei, Rosenborg vinner 2-1.